Eyvallah. Men hvordan da? Nei, du glemte at jeg fikk med meg at dere skulle legge dere på lur for et bakholdsangrepp. Og fikk dere med dere det dumme meg? Yes, det fikk skjeina mi med seg, så du kan liksom bare gi opp. Hvis dere tror jeg gir opp så lett, så må dere tro om. Forstått det? Hører du ikke klokken krop? Tror du jeg er så dum at jeg går på den to ganger? Sjef! Ikke nå sier du ikke at jeg nyter Peter Pan sitt siste øyeblikk. Sjef! Hva er det for noe? Sjef! Takk, det var bedre. Nå hvor var jeg? Si adjø, Peter Pan.